På mange måter og på ulikt vis har jeg talt til dere på første juledag opp gjennom åra. Om ordet, ljoset, blodet, Jesus som Guds bilete og så videre. I dag må jeg gjøre det på en annen måte. Og ikke alle teologiske aspekt kommer med hver gang. Som regel holder vi den beste talen første gang vi har den. Men i de eldgamle profetier så gikk det rykte om at det var en som skulle knuse slangens hoved. Denne slangen som hadde kommet inn gjennom Adams fall. Som hadde tatt herskestav og septer fra Adam. En eller ei usynlig vond og mørk kraft. Men gjerningene var åpenbare, synlige. De var til å ta og føle og kjenne på. De stjal, myrda og ødela. Og søkte å materialisere seg. Og de gjorde det gjennom keiserer, faraoer og konger. Alt som kunne krype og gå nytta dem. Til og med grisene tok de bostad i det nye testamentet. Og slangen kjempa mot alt som har rett og godt, både Gud og menneske. Og han frykta for det som skulle komme, at disse eldgamle profesiene skulle gå i oppfylling. Og han holdt øynene åpne hele vegen for når dette skulle skje. Derfor har Guds frelsesplan vært skjult for de kloke og sto gjemt blant tilsynelatende vanlige historier. Og så ble frelsesplan åpenbæra for de fattige i hjertet. De som så i andens ljos det som skjulte seg bak det talte og etter hvert skrevne ord. Og derfor er det at velsigningene vi har i dag, de er skjult i Kristus Jesus. Slik at bare de ydmyke og fattige kan hente dem ut. Gud vil nok se seg ut et annet offer. Fra Juda skal han komme, han som skal ha septere og herskestav. En profet som meg skal Gud reise opp i dykkar midte blant dykkar brør. Og omtrent som i ei bok av C.S. Lewis skjer det at en aldrande profet med kappe og stav i handa, en som kom inn i denne verda gjennom profeti og mirakel, han hasta sørover mot Judea i ly av mørkere og skumring, i frykt for den frafallne kongen av Benjamins stamme. For han greier på hva slags ærend han er ute i. Så står ikke bare hans liv i fare, men hele Guds frelseshistorie. Og han tek inn hos Isai, etterkommer av Rutt og Boas. For kvinnene har også hatt en viktig del i Guds frelseshistorie opp igjennom tida. Og ute på Betlehemsmarkene i en natt så klar og kald, holdt gjeterne vakt over sauene sine. Lykkelig uvitende om dramaet som utspant seg i kulissene. Og der han gikk, profeten, så mintes han mora si fortelling om hvor de så i djup sorg sto i tempelet i Shilo og ropte til Gud, «Må du gi meg et guttebarn? Da skal jeg gi han til deg, min Gud, og jeg skal gi han navnet Gud Høyre.» Han fulgte ikke en stjerne, men anden i sitt indre, og med seg hadde han frisk olivenolje, og et bukkehorn, oljen som et symbol på at den heilage ande skulle være over det som ble stenka med oljen. Og nå trette Isais 7 mektige sønner med namn framfor Samuel. Den ene høyere, mer breiskuldra, mektigere og med flere indre kvalifikasjoner enn den andre. Og de gikk forbi en etter en, og Samuel var ved godt mot. Men ingen av dem hadde Herren utvalgt. Hva? Hadde han tatt feil av andens stemme? En kvist fra Isais stubb. Har du ikke flere sønner, Isai? Jau da,
men ikke en vi rekner med i et slikt høve. Han er bare en ung gjeter, en drømmer som går ut og filosoferer på markene. Ung og rødkinna, vakre øyne og vakker å se til. Gud ser til hjertet. Han ble hentet inn fra markene. Han lukta. Og kong David blir salva til konge midt blant sine brødre. Var det han Moses sa skulle komme? Men han kunne vel ikke være dette offeret som Gud hadde utpekt seg, som Abraham hadde profetert om. Han tok opp kongstaven, satte seg på trona og gjorde Jerusalem til hovedstad. Og igjen kom profetien. En etterkommer etter deg. Han skal være min son. Jeg skal grunnfeste kongedømet hans til evig tid, fra Sion til jordas ende. Og så er det nesten som at David-historia oppsummerer hele frelseshistoria. Bare tenk på disse 7 brødrene som kom før han. Det var ikke Noah, Abraham, Isak, Josef, Moses, Josva, eller ikke engang David, som var den som skulle komme, som de ventet på fra Edens hage. Det var en annen. Og vi hører Johannes døperen sine ord. Er du den som skal komme, eller skal vi vente en annen? Men disse hadde vunnet viktige og kortvarige sigrar over slangen, og sammen hadde de skapt et bilete av frelseren, messiaskongen, som skulle komme. Det var ikke en av dem, men det var en annen. Omtrent 1000 år etter David, etter deling av landet, bortførelse til Assyria og Babylon, okkupasjon av Alexander den store og Romerriket og mye mer, så skjer det at nord i Israel i Galilea, i Nazaret, bodde der nokre fra Judas stamme, som egentlig ikke hørte til der oppe i nord. Men de hadde bosatt seg der etter tilbakekomsten fra Babylon. Og slik Abraham fikk besøk av engler før Isak ble født. Og foreldra til nazarearen Samson hadde fått besøk av engler. Fikk ei ung møy vittjing av erkeengelen Gabriel. Og hun fikk vite at han som skulle bli født av hun skulle frelse folket fra deres synde. Hans navn skulle være Jesus, det eneste navnet under himmelen vi kan bli frelst ved. Jesus, som betyr Javé, frelser. Og det er så heilagt dette navnet Javé, at jødene tok det ikke i sin munn. De skrev det vel ikke engang ned. De sa bare Herren. Derfor betyr Jesus også Herren frelser. Det er det navnet som frelser oss. Og han skulle få kongstolen etter David, sa engelen. Og Maria var villig. Og så fikk Josef en drøm. Og så skjedde alt dette samtidig som keiser Augustus befalte at det skulle takast opp folketelling. Og en måtte skrive seg inn der en kom ifra. Og da måtte de av Judas stamme reise sørover og oppover til Betlehem i Judea, slik at alt i skrifta skulle gå i oppfyllelse. Han skulle være en nazareer, men han skulle likevel komme fra Betlehem som hyrdingen der David hadde kommet ifra. En kvist, en spire av Isais stubb skulle reises opp. Og i Betlehem så skrev de seg inn. Og så kom tida da hun skulle føde. Og de bodde hos slektninga, og det var mye folk. Og så fikk hun nok det vi kaller for en stall, et lite tilbygg til hovedhuset, der de hadde noen få husdyr trulig. Det var ei krybbe som dyra åt av. Og der ble himmelens kongesønn født. Ikke i ei slott, ikke i ei himmelseng, men i en stall, i ei krybbe. Og det passer så godt for den guden som vi tror på. I ei natt så klar og kald kom den rette
rette tronarvingen inn i verden. Han kunne reist seg opp og fått etterfølgere og vært en jordisk konge hvis han ville, med en gang, og styrt ifra Jerusalem. Men der var en profesi til som måtte gå i oppfylling før det kunne skje. Gud hadde sett seg ut et annet offer. Det var noen som måtte ta straffa for menneskene sine synder før alt kan bli bra. Og i den natta så klar og kald så var der englesong ute på Betlehemsmarka til ære for kong David og alle gjetere opp gjennom historia. De som var lågast ansett, de minste, de små. Han var den som skulle komme. Vi skal ikke vente på en annen. Nå skal vi sammen med han, i Jesu navn og i åndens kraft, regjere til jordens enda fra Sion på pinsedag. Så skal vi vente på han som tok en tur opp til himmelen med sitt eget blod og bar det inn i det aller helligste, slik som tabernakelet og tempelet hadde vært et førebilete for. Og der er han, til Faderen har gjort alle hans fiender til skammel for hans føtter. Og så skal han komme igjen, den fullkomne, som for vår skyld ble menneske, som vart Guds lidende lam. Mor Eva slapp slangen inn i verda. Mor Maria Møy slapp frelseren inn i verda. Og han knuste slangens hoved på hovedskallestaden Golgata. Og så lever vi midt i denne englesangen og jubelen. Samstundes så er det ramaskrik og gråt. For den vonde gjør sine siste desperate handlinger før han igjen skal sette sine føtter på Oljeberget med septer og herskestav i handa og regjere fra Sion til jordas ende. Da skal Gud være alt i alle. Alt skal være nytt. Og alt som har stått skrevet har gått i oppfylling. Amen.